Velkommen alle tre til den observange ser på stream eller I salen her, så legger man merke til at det bare tre. Ida Kreutze fra Finans-Norge skulle egentlig vært her, men han ble dessverre avholdt for å være. Men med såpass tre gode gjester, så jeg helt sikker på at vi finner ting å snakke om på et såpass interessant tema. Og jeg har lyst til å bare kjøre I gang. Jeg har lyst til å starte med Svein Tore, som representerer næringslivet. Dere jobber jo aktivt med bærekraft som tema. Kan du forklare litt hvorfor, og hvordan I praksis, ikke minst, dere jobber med det her? Ja, absolutt. Og først og fremst så vil jeg si at det handler om å gjøre det som riktig, og ta ansvar for det samfunnet som vi opererer I. Samtidig så det viktig at vi klarer å koble det her til kjernen av virksomheten vår også. Og da det to områder jeg vil fokusere på rundt det, og først vil jeg ta først det store bildet da. Og så som det I verden I dag, så det 800 millioner mennesker som ikke får nok mat. Og vi har en befolkning I dag på I overkant av 7 milliarder mennesker. Den kommer til å øke til nesten 10 milliarder mennesker innen år 2050. Og vi klarer ikke å fø befolkningen I dag. Samtidig så står landbruket for 25% av klimagassutslippene I verden. Og halvparten av det gjennom endring av arealbruk, altså avskoging. Og da jo dilemmaet, altså, hvordan skal vi klare å fø verden samtidig som vi tar vare på klima? Og løsningen på det å intensivere landbruket og sikre at det vi dyrke maten på en så effektiv måte som mulig. Og her kommer våre produkter inn. Altså her har jeg med et eksempel på vårt produkt. Det fullgjødsel. Og med det produktet så mener vi at det mulig å dyrke nok mat til verden I dag, men også I fremtiden. Og sånn at det å identifisere landbruket og business for oss, det en til en. Så det sånn at samtidig som vi kan være med å påvirke på I det store bildet, så det viktig at vi også fokuserer på våre egne prosesser og sikrer at vi produserer på en så miljøvennlig måte som mulig. Og her handler det om å bruke kompetanse og utvikle teknologier for å gjøre det på en så miljømessig riktig måte som mulig. Og nettopp ved bruk av de ressursene vi har, med forskningsmiljøet som vi har I Porsgrunn, så det utviklet katalysatorteknologi. Altså, det her en katalysator som har hjulpet Yara å redusere klimagassutslippene med 50% siden 2004. Så lisensierer vi det ut også til våre konkurrenter, sånn at på verdensbasis gjør den katalysatoren her at utslippet av klimagasser reduseres med 23 millioner tonn CO2-ekvivalenter. Det halvparten av Norges forbruk. Svein Tore, vi må få med andre her I praten også. Nina, du opptatt av tema og sagt at du vil jobbe sammen med næringslivet. Mm. Og mener du med det, og hvordan kan du hjelpe Yara-sjefen her? Så det klart, situasjonen I verden I dag alvorlig. Det mange som bekymret for det, og næringslivet spiller jo sånn sett en helt sentral rolle, fordi de en av de største påvirkningsfaktorene på både naturmangfold og klima. Skal man da klare å gjøre noe med disse utfordringene, så mener vi at man må jobbe med næringslivet. Så det selvfølgelig en ganske krevende strategi, fordi vi jo I mange spørsmål vil være direkte motpoler og ha veldig sterke motstridende meninger. Mm. Men samtidig så det jo I det brytningspunktet og I dialogen at man da faktisk kan komme opp med de virkelig gode løsningene som ivaretar både næringslivsinteresser og tar vare på naturmangfold og klima. For sånn som på NHOs årskonferanse så sa statsministeren at hun var veldig glad for at Yara har økt utslippene sine I Norge. Synes du det bra? Ja, det vel et stykke igjen til jeg deler den refleksjonen. Så det jo sånn at klimautslippene globale, og det viktige å få utslippene ned I et globalt perspektiv. Mm. Men utfordringen nå at utslippene stort sett øker overalt. Og derfor så problemet her, eller utfordringen at alle må få utslippene ned, også vi. Så her hjemme så sitter vi på mange måter og tror at vi skal kunne fortsette akkurat som før,
Vi skal øke våre egne utslipp. Vi utlyser rekordmange oljeblokker I Barentshavet og tenker at ja, ja, verden går videre akkurat som før. Men så situasjonen altså så alvorlig I et klimaperspektiv at hvis vi skal klare å nå de målene som vi har satt oss I, gjennom Parisavtalen på maks 1,5 graders oppvarming, så har vi 5 år igjen med dagens utslippstakt. Da det ganske mye av den virksomheten som vi driver med I dag som faller utenom hvis vi skal klare å nå de målene. Kort spørsmål til deg, Svein Tore, før jeg drar inn deg også, Jonas. Du en industrimann I margen. Og får veldig mye kritikk fra miljøbevegelsen. Det tider hvor du kunne tenkt deg at du ønsket at du ledet et kontorfirma som bare ikke drev med utslipp? Nei, altså, det handler jo om å se totaliteten I det her, og hvilken påvirkning kan vi ha på hele matvareproduksjonen. Og når vi da kan klare å finne løsninger, altså klimaløsninger, hvor vi kan være med og gjøre landbruket mer effektivt, så reduserer vi utslippene I landbruket. Så selv om vi har utslipp, og vi har et utslipp på 12,5 millioner tonn CO2-ekvivalenter I jara, men vi også de mest effektive på å produsere produktene, sånn at det, når vi øker vår produksjon, så vi med å lage produkter som reduserer utslippene andre steder, sånn at det regnestykket positivt, sånn at det ikke bare det at vi nøytrale, det positivt det vi bidrar med I forhold til totalen på utslippene. La oss da trekke inn det politiske perspektivet også. Hva tenker du, Jonas, Norge godt forberedt? På vei mot et bærekraftig næringsliv, eller har oljen vært en sovepute for oss? Jeg mener vi veldig godt forberedt I det at vi nå begynner å oppdage kvaliteten, at vi har vannkraften, og at vi har en elektrisitetsproduksjon som den reneste I verden. Det jo et utgangspunkt som naturen ga oss, og så fikk vi kraft vi kunne bruke til å drive industri. Nå kommer jo tilleggsdimensjonen at dette fantastisk viktig for det skiftet som må over til bærekraftssamfunn. Så jeg mener svaret på det ja, og jeg tror det kommer til å bli veldig viktig at vi nå ser muligheten for norsk industri basert på kraft, hvor vi kan få kraftoverskudd. For nå kraftmarkedene veldig koblet opp, som vi vet, I Norden, men også utenfor Norden, og da blir det en viktig fortrinn som jeg tror en moderne industristrategi kan høste fordeler av. Så det oljen og gassen, hvor jeg jo blant de som mener at det at Norge produserer olje og gass, det et viktig bidrag til det store skiftet bort fra kull, men også oljen- og gassindustrien vil jo møte utfordringer når man går mot et lavutslippssamfunn mot fornybare kilder. Så det å være investor og det å være industriell operatør innenfor de sektorene blir viktig. Og så må vi må ha det perspektivet med, og så må vi gjøre dette fortsatt til en sektor med lave utslipp. Ikke sant? Vi har et fangst- og lagringsforskningssenter på Mongstad. Nå ble ikke det helt hva planen var I starten, men det et verdensledende miljø for forskning, som det kommer bedrifter fra hele verden for å hente. Og fangst og lagring må vi ha for å lykkes I tiden som kommer. Og så må vi gjøre olje- og gassvirksomheten vår fortsatt til verdensledende på å produsere med lav utslipp. Paris ble jo nevnt her, hvor verden ble enig om å redusere utslippene. Litt om hvordan det påvirker næringslivet og politikken I tiden som kommer. Ja, ikke sant? Paris jo litt sånn at det ikke verdt mer enn papir det skrevet på hvis ikke man følger opp hjemme. Og det jo en avtale som på en måte fikk med alle land, men det jo, det hviler jo på det at landene kommer tilbake med gjennom mellomrom og viser at de går nye skritt. Og jeg mener jo at vi har vært for sent ute til å ta alvoret av Paris innover oss I Norge. Nå det like lenge til, altså kortere til 2030 enn det siden år 2000, og det går veldig fort. Og jeg tror ikke vi har en klar oppfatning om at vi innen 2000 skal ned 40% I utslipp. Men det har skapet en enorm dynamikk. Nå, jeg var I Berlin forleden dag, nå sier tyskerne at de kommer ikke til å produsere biler som fossile etter 2030. Vi har bestemt I Stortinget at det ikke skal omsettes biler som fossile I Norge etter 2025. Så dette jo signaler som kommer ut av det vedtaket. Men der jeg enig med Nina, det går ikke fort nok, det ikke omfattende nok. Og på samme måte som vi må frykte på sånne tipping points, når det gjelder klimaendringer, så må vi håpe på tipping points når det gjelder teknologi og politikk som akselererer. Men I forhold til Paris da, og bærekraft, jeg vet ikke om jeg vil kalle det en elefant I rommet, men Trump, hvordan vil han påvirke det her? Nei, altså, det klart negativt for USAs rolle I klimadiplomatiet. Det helt opplagt. Og det kommer til å få konsekvenser. Men jeg vil ikke overdrive det, for jeg tror at deler av amerikansk næringsliv, de vil jo se at fremtiden ligger I vekstmarkeder hvor klima viktig. Så USA ledende på elektriske biler med Tesla, batteriteknologi,
USA også ledende på deler av solteknologi. California i front. Så ja, det negativt for USAs rolle ved store klimaforhandlinger, men det amerikanske næringslivet tror jeg fortsatt, jeg tror ikke det kommer til å vende tilbake igjen til liksom den fossile tiden, for det ikke kommersiell fremtid, tror jeg. Hva tenker du om Trump i denne sammenhengen? Fan? Nei, det kan jeg vel ikke si. Men, men jeg tror også at han en forretningsmann som jo ser hvor forretningsmulighetene ligger. Og i USA i dag så det jo flere ansatt i solindustrien enn det i kull, olje og gass. Og der det jo god grunn til optimisme. Men vi ser jo stadig nye grep som blir tatt der borte, hvor man skal utfordre klimaforskning, eller stoppe det. Man skal redusere eller fjerne miljøregelverk og skyte full fart i alt av olje, gass og kullutvikling. Og det klart, det vil ta verden enda et skritt i feil retning, og det gjør at det blir mer ansvar på alle oss andre. Fordi dette dreier seg jo ikke om bare et tenkt tall. Det jo et tall som satt fordi hvis vi går noe over det, så blir kloden ulevelig. Det blir umulig i store deler av verden å produsere mat. Man får ikke tilgang på vann. Det vil bli betydelige flyktningestrømmer. Det dette man må forholde seg til. Derfor så det så viktig at alle gjør maks av det de kan for å nå de klimamålene. Du nevner at han en forretningsmann. Det du også, Svein Tore. Jeg har lyst til å... Hvis næringslivet forurenser, så vil det jo bli dyrt. Dere jobber med bærekraft som tema. Hvordan henger det her sammen med lønnsomhet hos dere? Blir det grønt på bunnlinja? Ja, det vil jeg absolutt si, og det viktig også å vri der til å bare fokusere, altså ikke bare fokusere på problemene, men også på mulighetene, og det klart det ligger store muligheter innenfor miljø og miljøteknologi, og det å igjen bruke kompetansen vår, se etter nye bruksområder, og jeg tok med et eksempel på det, altså det her Du har drikke på bordet her også, hvis du vil. Ja, jeg tror ikke du skal drikke akkurat det her, men altså det her AdBlue, det urea, så nitrogen da, blandet ut med vann. Og det brukes for å redusere NOx-utslipp fra dieselmotorer. Det her var et nesten ikke eksisterende omsetningsmessig for noen år tilbake. I 2016 så hadde vi 15% vekst. Det 2,5 milliard kroner i omsetning på det produktet her i Yara i dag. Vi verdens største på det her, og vi har god lønnsomhet. Samtidig så det Yaras produkter med på å redusere NOx-utslippene med 1,4 millioner tonn. Det like mye som Frankrike slipper ut i året. Så det synes jeg et godt eksempel på at man kan knytte ta det fra å være en utfordring, se en forretningsmulighet, skape omsetning og bunne av det også. I den sammenhengen kanskje et spørsmål til begge dere to. Da. Kan vi få til et bærekraftig næringsliv og et grønt skifte uten at vi ser lønnsomhet på bunnlinja? At det lønner seg å tenke på en måte? Jeg tror i hvert fall det en helt avgjørende drivkraft for å få det til. Og da må jo politikken rigge seg slik at det gradvis blir også kommersielt lønnsomt å gjøre det nå. Altså noen sier det at da det var smog i London på 50-tallet, så grep man inn og gjorde noe med det så det ikke ble smog. Altså det var veldig kraftig regulering, ikke sant? Dette temaet med CO2 jo hele driftsnerven i en moderne økonomi, så virkemidlene må være annerledes, men de må være sterke og sende signaler slik at også det kommersielle blir stimulert. Nå skal Kina begynne med kvotehandel. Man prøver ut det. Kvotehandelmarkedet ikke perfekt, men det i hvert fall en vei å gå for å få de mest lønnsomme prosjektene til å gå gjennom raskest, så vi får utslippene ned fortest. Så det mener jeg vi har gode erfaringer med i Nord-Europa å tenke sånn, og det bør vi kunne også ta med oss til andre land i verden. Jeg tenker at det verdt å snu det litt på hodet, faktisk, for jeg mener at man får ikke til i et lengre perspektiv en grønn bunnlinje uten et grønt skifte. Og i økende grad så ser man jo at investorer beveger seg i en grønnere retning. Det blir stilt mye strengere krav. Man ser aspekter som klimarisiko i økende grad blir løftet inn i diskusjonene, og man vil i økende grad bli stilt til ansvar både av de som jobber hos en og av forbrukere og politikere.
Derfor så det jo mye smartere å være førevar og proaktiv på disse områdene, skape nye bærekraftige forretningsmodeller som faktisk da imøteser det som kommer til å komme. Og jeg tror jo noe av utfordringen frem til nå har vært at man har sluppet billig unna. Man får produsere ting ekstremt billig med veldig høye miljøkostnader. Man må ikke betale for forurensningsproblematikk, helseskader man forårsaker, enten gjennom forurensning eller ødeleggelse av grunnvann. Man må ikke betale kostnadene for vannforbruk eller ødeleggelse man gjør på livsviktig naturmangfold. Med en gang disse kostnadene ville blitt tatt med i regnestykket, så ville jo dette sett helt annerledes ut. Men et børsnotert selskap som Yara her da, har jo andre interesser å ta inn over seg enn bare klimautfordringene også. Har du forståelse for at det her tar tid å jobbe med for dem? At ikke de kan gå all in? Jeg har forståelse for at det mange interesser som skal tas med, men jeg har ikke forståelse for at man fortsetter å drive en næringsvirksomhet som raserer selve livsgrunnlaget til alle mennesker på jorden. Det mener jeg at vi alle, hver og en av oss, står fullstendig ansvarlig for den virksomheten vi bedriver, og i dag så vet vi mer enn nok om de skadene som vi forårsaker, enten det gjennom matproduksjon, klimautslipp eller økt oljeutvinning, at dette bør man faktisk ansvarliggjøres for. Svein Tore her har jo en viktig jobb å gjøre, sette en strategi og en visjon, og så lede folket sitt til å nå den. En større visjon og en strategi for Norge og en bærekraftig næringsutvikling en mangelvare, eller synes du vi har det? Nei, jeg mener vi kan være enda tydeligere på det, altså innen hvilke sektorer Norge har fortrinn og muligheter, sette oss mål, altså jeg tror næringspolitikken må være mer preget av at vi samler kreftene på noen hovedområder der vi har fortrinn. Det betyr ikke at politikken skal velge vinnere, bedrifter eller spesielle teknologier, men vi vet innenfor felt hvor Norge har naturgitte forutsetninger, og som blir viktig i denne sammenhengen her, bioøkonomi, energi, maritim, deler av det IKT-teknologiske, der mener jeg vi kan ha i samarbeid med næringslivet, lytte til investormiljø, og så sette oss klare mål. For vi har også virkemidler som vi bruker som nasjon, og de bør vi kunne, etter min mening, målrette mer ut fra det som både er naturgitte fortrinn for Norge, og som da veldig ofte vil også være sektorer med store gjennombruddsmuligheter. For eksempel når vi nå skal utvikle elferger, gassferger, hydrogenferger langs vår kyst. Lykkes vi med det, så får vi utslippene ned, og vi kan få verdensledende produkter. Du har jo snakket om havrommet. Det din visjon for Norge, mener, der vi skal hente veksten og verdiskapningen? Det det store, fascinerende neste kapittel i fortellingen om Norge, det hva vi kan gjøre ut av at vi har 7 ganger mer hav og sokkel enn land. Norge havnasjonen fremfor noen. Det ikke noe land som har et samlet kompetanse på næringsliv, forskning, forvaltning, teknologi på hav som Norge. Og nå begynner vi å vite hvor mye vi egentlig ikke har visst om havrommet, altså det mellom havbunnen, mineraler og sokkel, og helt opp til havoverflaten. Og jeg mener vi kan gjøre langt mer for å koble forskningsmiljøer, næringsliv, sette oss mål for mat. 3% av maten på jorda kommer fra havet. Det er jo alt for lite i forhold til å brødfø en voksende verdensbefolkning. Og så det er flere viktige store løft vi kan gjøre der. Og så det dette. Yara har dette på sin bevissthet når det gjelder jorda, men havet en truet art. Altså havet har forurensningsutfordringer som gjør at hvis vi ikke tar tak i dem, så truer det havet og det truer oss. Og jeg tenker at vinner vi valget, så skal jeg gjøre havsatsing til den neste store internasjonale initiativet Norge tar for å få bedre styring og samarbeid om å bekjempe det som nå ødelegger havene. Det 200 forskjellige organer i verden som driver med hav, og det blir veldig lite trøkk ut av det for å ta vare på et hav som nå veldig utsatt. Ja. Næringslivet vil det, politikerne vil det, og jeg tror alle sammen enige i det du sier rundt at vi har bare en klode. I forhold til at vi skal gjøre om et mer bærekraftig næringsliv, da, har vi med oss alle forbrukerne og konsumentene på laget også? Eller er det litt sånn, ja, vi enige, men så lenge det ikke går ut over oss selv? Så lenge at det ikke blir dyrere det vi kjøper, og så videre?
det jo fortsatt et stykke igjen mellom liv og lære på det aspektet, og det jo, de fleste vil jo svare at de veldig opptatt av det når de blir spurt, men det ikke alltid betalingsvilligheten til stede. Og det jo noe man fortsatt må jobbe med, men man må også være flinkere til å informere forbrukerne om hvilke valgalternativer man har, og ikke minst tilby alternativene. For hvis man bare ender opp i en situasjon der det man egentlig har lyst på bare blir dyrere, så vi jo i såpass heldigstilt situasjon i Norge at da vi fortsetter bare å betale for det. Men hvis vi får et annet alternativ som faktisk bedre, så vi jo interessert i å velge det. Og det jo det man blant annet har sett på elbiler, hvor man har gått fra det som for alle praktiske formål var et svært batteri på hjul, til at man nå har fått verdens beste bil som et alternativ, og da velger folk fortrinnsvis det fremfor tradisjonelle diesel- og bensinbiler. Fordi man må ønske denne utviklingen, da. Og det går litt på forankring, og jeg har lyst til å spørre deg, Svein Tore, hvordan har dere jobbet med bærekraft i Yara, sånn at det en integrert del av virksomheten, og noe de ansatte vil, og ikke at det et sånt corporate social responsibility merkevarebyggingsprosjekt ved siden av? Ja, og det viktig at ikke det noe som helt på siden av det vi gjør i virksomheten, og vi jo unike i industrien vår på den måten at vi det eneste selskapet som går hele veien fra produksjon og ut til bonden, og har dialogen direkte i forhold til hvilke avlinger det var jordsmonnet og så videre, så at vi kan ha løsninger til det, sånn at de som jobber på fabrikken vet veldig godt hvor produktet går og hvilken effekt det har. Og så det jo viktig, og som Nina inne på, det å og ha transparens i hele verdikjeden, altså hva kostnaden for landområdet som blir brukt, hva kostnaden for å transportere, så jeg vil jo gjerne ha mye større åpenhet rundt det, sånn at i matvarer, at det faktisk merkes med hva miljøavtrykket på matvaren, sånn at det vi skaper insentiv for bonden til å produsere på mest mulig miljømessig riktig måte. I dag får ikke bonden betalt for å produsere mest mulig effektivt, og da får vi ikke den etterspørselen etter løsninger som vi trenger heller, så vi nødt til å se på totalen her. Og det kan vi være med å drive gjennom det vi gjør ut mot bonden, men også påvirke gjennom hele verdikjeden, og da ta aktiv del i dialoger med matvareprodusenter og ut mot konsumentene. Og det, her har jo alle i salen her også et ansvar for å ha fokus på det miljømessige når vi velger matvarer. Mm. Vi kan jo ikke sitte her og snakke bærekraft uten å touche innom oljen heller. Mener du at vi må akseptere en lavere oljeutvikling i Norge for å redde miljøet? Ja, absolutt. Utvilsomt. Altså, det noe annet å lure oss selv. Vi vet allerede at 80% av de gjenværende fossile ressursene må bli liggende globalt av olje, gass og kull, hvis vi skal klare å nå selv 2-gradersmålet. Vi har en ambisjon om å nå et mål på 1,5 grader. Det betyr at vi må drastisk oppjustere ambisjonene våre. Da kan ikke vi sitte og tro her hjemme at vi skal fortsette som før og pumpe opp all olje og gass fra norsk sokkel. Mm. Så liker man jo å smykke seg med begrepet at jo, men vår olje og gass så mye renere enn alle andres. Derfor så må vi få lov til å fortsette. Vel, utslippene fra olje og gass kommer når den brennes i all hovedsak, og det 95% av utslippene. Da spiller det liten rolle om det produseres litt renere her hjemme. Så det et utvetydig ja, vi må akseptere mindre her hjemme. Så la oss være litt konkrete da. Jonas, det sitter masse investorer her ute i salen. Basert på det du tror om politikken fremover, bør de redusere sin eksponering mot olje og gass? Det tror jeg de veldig godt skikket til å gjøre selv. Jeg tror de må ta for seg at Parisavtalen kommer til å ligge tungt utover det som blir økonomienes ramme fremover. Europa, som våre viktigste kunder, i et skifte. IEA sier at olje og gass har en plass i energimiksen også 2030-2040, men det kommer til å være den oljen og gassen som produsert mest effektivt, og tror jeg, inne i den omvekslingen mot et bærekraftssamfunn. Der mener jeg Norge fortsatt har en rolle å spille, og så bør fordelingen være slik at de som investerer og de som selskaper, de må vurdere den risikoen. Vi kommer ikke til å bidra til jordens balanse ved at vi skrur av i Norge med den effekten at utviklingen går opp med kull og andre ting andre steder. Det vanskeligere enn som så, derfor må vi få prissetting på CO2, et godt kvotesystem,
tryck på vår industri for å kunne produsere mer effektivt, få til fangst og lagring av CO2 for vår sektor, men enda viktigere for det som av kull og olje andre steder i verden, at den teknologien kan bli lønnsom. Og det tror jeg det kommer til å bli spennende å investere i også i tiden som kommer. Men det store endringer på gang hos våre viktigste kunder, og det må man følge nøye med på. Jeg tror det ekstremt viktig å se helheten i hva som skjer i energimarkedet, og ikke minst den betydelige etterspørselsrisikoen som i ferd med å vokse fram. Fornybar energi, batteriteknologi og andre ting vokser eksponentielt, og selv Deutsche Bank har anslått at solenergi vil være økonomisk konkurransedyktig med all annen energi i 80% av verden i år. Så det å tro at å investere i olje- og gassfelt som skal produsere olje 30-40 år fram i tid, når man også ligger an til å få en full elektrifisering av transportmarkedet, det en illusjon. Statoil i dag vært 30% mindre enn de var for bare 10 år siden, har tapt store penger på tjæresand, blant annet i Kanada. Vi ser kullselskaper gå konkurs over en lav sko. Jeg tror jeg ville plassert pengene mine et helt annet sted enn i den fossile sektoren, og dere bidrar til noe bra samtidig. Hvor ville du ha plassert pengene dine da? Eller hvordan sparer du i dag? Hadde jeg hatt noen sparepenger, så ville jeg utvilsomt gått for fornybar energi. Jeg fortsatt på jakt for øvrig etter et fossilfritt fond til mine pensjonspenger, så de som kan tilby det, ta gjerne kontakt. En ting som når det kommer til det her med olje og energi, så det fortsatt en milliard mennesker som fortsatt, så det kan jo egentlig dere tenke litt på, mangler strøm her i verden. Og det internasjonale energibyrået anslår at verdens energibehov vil bare øke fremover, og fornybare kilder en liten del av den mixen. Så det et slags etisk, moralsk spørsmål også i forhold til fattige land som trenger elektrisitet, i forhold til utvinning av olje. Hva veier tyngst, egentlig, tenker vi? Altså, det en korrekt beskrivelse, men la meg bare si noe at noe jeg tror Nina kunne sagt, hun skal sikkert si det selv, men at jeg reagerer på de som bruker det argumentet for å si at derfor så kan vi bare pøse på, for det liksom en milliard fattige mennesker der ute. Det som jo dette klimatema i ferd med å endre politikk i hele verden på, at det ikke mulig å løsrive seg fra en helhet. Det høres litt sånn overordnet ut, men det faktisk sant. Om utslipp i Kina, eller om det på en Yara-fabrikk i Norge, det irrelevant for det globale klima. Men det som du sier som helt riktig, det jo det at den fornybare andelen vokser nå, blir lønnsom, men vokser fra et veldig lavt nivå. Og så må vi få det nivået opp, og sørge for at det energi for en voksende verdensbefolkning. For hvis det ikke det, det ingen politisk leder i et land hvor du knapt har energi som kommer til å bry seg om klima, før det energi og levelige virkår, da kan man begynne å se på det. Og derfor så jo en av de tingene Norge bør se på investeringsmuligheter i, det jo i de fremvoksende markedene, hvor vi vet at det kommer behov for ny energi, nye kilder, ny teknologi, og hvor de kanskje kan hoppe over de mest forurensende stadiene og gå rett løs på det som det bærekraftige. Og så litt lyst til å snakke litt om det her med kortsiktighet. Investorer og finansbransjen, du møtte jo masse investorer via jobben din, blir ofte kritisert for at de litt kortsiktige. Og jeg prøvde vel å være inne på det, at jeg tror at det tar litt tid da, med det her. Har investorene tålmodighet i den her reisen mot et mer bærekraftig Yara eller og så videre? Det er nok litt blandet. Det er ikke veldig mange spørsmål vi får rundt bærekraft, og særlig når vi kommer utenfor for Norge, men det begynner å komme, og det får jeg et budskap til, og så her sitter jo vel 1000 investorer i salen her også, det er viktigheten av fokus på bærekraft, fordi de selskapene som nå ikke tar viktigheten av både samfunnsansvar, men også får bærekraft inn i strategien sin nå, med alle de utfordringene vi har nå for å nå bærekraftsmålene innen 2030, de kommer ikke til å overleve. Så det handler om å få det inn nå, og få det nært kjernen av det vi gjør. Det viktig, og det det viktig at investorer også har fokus på. Så vi jo gode eksempler på at det vi kan ha fokus på bærekraft og levere topplinjevekst på kort sikt også, som eksempel jeg hadde på AdBlue, men mye av det vi gjør må ha en lang horisont, og da må investorer også ha en lang horisont på det.
Ser ikke vi litt den samme problemstillingen i politikken med kortsiktighet? Tendenser til økt populisme og kortsiktige løsninger, mens de virkelig underliggende problemene blir liksom ikke tatt tak i. Det tar for lang tid. Tenker du sånn flypassasjeravgift? Ja, for eksempel plastposeavgifter og det ene og andre. Jo, men altså politikken sånn ganske daglig da, og du får sånne eksempler. Og jeg tror det riktig å si at I demokratiene langsiktige beslutninger, det en stor utfordring. Vi har jo klart å ta noen ganske bra I Norge da. Vi I ferd med å gjennomføre en pensjonsreform som gjør det pensjonssystemet vårt bærekraftig over lengre tid. Det et godt eksempel på noe vi har fått til. Jeg tror vi kan få til mer bedre industristrategier for Norge med overskudd av ren kraft fra vann gjennom en satsing I bedre samspill mellom myndigheter og investorer og industri. Så her langsiktighet viktig, men det jo samtidig en verden som forandrer seg veldig, så det må ikke bli låst heller. Det noe av kunsten både for de som driver som investorer og industri og vi som driver I politikk. Nina, synes du at vi satser nok? Eller burde vi satsa sånn som vi gjorde med oljen tidligere? Virkelig gå all in for det? Ja, I utgangspunktet så burde vi jo det fordi verden trenger det, og det ligger enorme muligheter I det for Norge. Men det klart man kan ikke bare skru av en bryter heller, og selv ikke vi argumenterer for at for eksempel man skal legge ned all olje- og gassvirksomhet I Norge over natten. Dette jo ting som vil kreve en grad av omstilling. Mm. Men det som viktig jo at man gjør noe med den bakenforliggende politikken og støttestrukturerne bak. Ikke sant? Jeg mener at det fullstendig feil å opprettholde et skatteregime som gjør det lønnsomt eller gir insentiver for oljeselskapene og bore etter olje langt nord I Barentshavet og I Arktis. Den type subsidier burde vi nå fjerne og bruke samfunnets penger på noe annet. For eksempel å skape det neste store havvind-eventyret I Nordsjøen. Statoil gjør det jo nå stort på havvind, og det mener jeg et eksempel som vel verdt å trekke fram. Og det et område som I vekst. Hvorfor kan ikke vi da satse enda mer på det? Både gjennom egen satsning I Nordsjøen, hjelpe selskaper som Statoil og Statkraft fram innenfor fornybar energi, og ikke minst bruke kanskje vårt viktigste verktøy, som jo oljefondet, som virkelig burde få lov til å investere inn I fornybar energi. Mm. Samtidig så var jo Jonas inne på dette med Norge som havnasjon. Jeg tror at Norge har kjempemuligheter fremover hvis vi satser tungt på å bli en verdensledende havnasjon og en verdensledende energinasjon. Dette områder hvor vi har spesielle fortrinn, både innenfor teknologi, kompetanse, naturressurser, med mer. Og her kan vi både løse verdens utfordring og skape fantastiske forretningsmuligheter for Norge. Superbra. Det var det vi rakk her nå. The color of money is green, og det forhåpentligvis fremtiden også. Skal vi lykkes, helt sikkert på at det må være lønnsomt å tenke bærekraftig, også på bunnlinja. Jeg vil takke Jonas, Nina og Svein Tore for samtalen. Gi ham en varm applaus.